Ja, en ekte hjortbrød, ja. Ja, det var noe. De er veldig ulike. De er ikke like noe så mange hjorter, men jeg tror det er at han er veldig heimkjær. Det samme krist han er rundt om verden, så har han en heim. Så han alltid vil tilbake til det. Det er vel kanskje det som han. Det tror jeg ligger mye i ungdommer også, at de vil heim om helgene. Så. For det er vel det som ligger djupest, vil jeg tro, for de fleste. Og så er han veldig lyst til å prate med fremmede folk, og nysgjerrig. Alltid nysgjerrig på fremmede folk som kommer til bygda og snakker med dem. Vet ikke hvem de er og hva de driver med. Og det er aldri problem. De svarer alle folk, om det er østlendinger eller bergensere. Så vil alltid svare på det, for de tykker Jøstrøl er en artig kar. De tykker, men hvis vi reiser til Oslo, og vi begynner å snakke med folk, da mener de at vi er teite. Men reiser vi til Bergen, men de tykker det er artig, det er en sogning. De tykker det er svære greier, for å prate med sogning. Så da blir vi alltid veldig godt mottatt. Jeg tror at det er vel helst naturen og det er så, men folk er også, for vi omgås hverandre hele tiden, og vi har mye samarbeid med hverandre. Og derfor så får vi tilholdsplass da, vet du. Så jeg vil helst tro at det er det som gjør mest, at vi liker oss godt og liker naturen også. Hvordan vil du si det sosiale miljøet her er? Ja, og det tror jeg er bedre her enn mange andre plasser. Jeg tror det er at vi har mer av. Vi kan gå inn til folk og prate med folk og søke folk, og det kommer folk til oss alltid. Og vi er så kjempeheldige å ha et hotell som er åpent om kveldene. Og der er jo veldig sosialt. Da får vi prate med folk hele tiden. Jeg er så heldig at jeg er med på den gamle dansopplegget som har en gang i veka. Så det sosiale, og det tror jeg er bedre her i bygden enn mange andre plasser. Det er minst 20 forskjellige lag som driver med forskjellige aktiviteter. Så aktivitetene er vel veldig bra. Vi kan gå ut nesten på et eller annet kort kveld.